Jeg heter Bjarne Haukeland. Jeg fastlege ved Tanum legekontor i Bærum. Og så jeg fengselslege ved Ila fengsel, som også ligger i Bærum. Og her på Ila har jeg vært i 13 år. Egentlig så søkte jeg ikke den jobben. Jeg hadde nok med å være fastlege og tillitsvalgt på den tiden i Bærum. Det var da fastlegeordningen ble innført, men fordi at vi samhandlet mye med kommunen på den tid, så ble jeg headhuntet til denne jobben, for det var ingen som ville være fengselslege på Ila. Jeg tenker at alle synes det er en terskel å gå over og skulle arbeide med kriminelle, og kanskje det er uoversiktlig hvor trygt det er å jobbe i et fengsel. I begynnelsen så synes jeg det å være fengselslege var veldig vanskelig. Man ble veldig ofte stilt i en presssituasjon. Fengselslegen er jo den som har hånd om ting som kan brukes som rusmidler, og så har fengselslegen også hånd om ting som innsatte kan ha fordeler. Hvis de oppnår de fordelene, så skiller de seg ut fra andre innsatte som ikke har de fordelene. Vi har en helseavdeling som er bemannet med veldig flinke og dedikerte sykepleiere. Det som er en god ting, det er den fine samhandlingen jeg og sykepleierne har. Det er en kvalitet som er verdifull. Det er samarbeid som er. Og sykepleierne jobber veldig selvstendig og følger opp innsatte som har spesielle behov. Så det er jo et tettere samarbeid med medarbeidere enn i vanlig allmennpraksis. Man har jo lett for å diskriminere en som er annerledes eller en som har gjort eller er annerledes enn en selv. Og jeg tenker at jeg måtte jobbe mye med meg selv for ikke å diskriminere en innsatt fordi de har gjort det de har gjort, som er så alvorlig og har påført andre mennesker så mye smerte som de har gjort. Og det å kunne på ordentlig være den innsattes lege uten å diskriminere eller sette meg over, det er noe jeg har jobbet med og kommet til at jeg skal gi dette mennesket så godt helsetilbud som jeg evner å gjøre. Og da synes jeg arbeidet er meningsfullt, og jeg kan det. Og det gjør jeg.